går ni 60 km i timmen och vi kör uppe ens. Vi fikk melding om at bukk passerte nå nylig der hvor dere hadde langing. Det betyr at dere ligger og kniver med bukk for tida. Det kan ikke være godvær hele tiden. Nei, shit. Viktig del av treninga, ikke sant? Trene litt i drittvær. Du vasker gjelden og styre. Ja. Det jo tråden så vær der, ikke sant? Ja, sånn kan det også være på sykkel. Vi valgte nettopp å skru opp til 21 varmegrader i bilen. For ute er det 10 grader. Kaldt med kortarmet shorts akkurat nå. Vi har kortarmet, vi da. Og vi sitter i ro. Jul bak Sonkolan. Vi en 17-18 mann, sånn. Der fremme ser vi Rye 15. Der Sonkolan oppe og kjører forbi. Himmelig strekk i gruppa si, altså. Åh, hold høyre, gutter. Bra dekt i hvert fall. Vi ringer hvis det nå. Ja, hei. Det ikke noe godt tegn at det de 4-5 siste på halen ligger rett etter hverandre. Nei. Det ikke to rader her, altså. Det har jo vært bra organisert hale hele veien. Så det først nå de begynner å leppe. Det store luker fremover. Ja, nå er det pluss med 5 meter. Det er jo ferdig nå. Bare bite denne sammen. Oi, oi, oi. Siste skikkelig bakke. Opp fra Minnesund. Og litt langing. Siste dråpene med vann som blir tynt ut av langesykkelen her nå. Sure bein her, du? Nå en del sure bein her, ja. Her ser vi et pølse med lumpe. Kanskje? Ja, 45. I snitt? Ja, det litt oppover, vet du. Nei, men også 45. Oppover på 45. 17 minutter herifra. Kanskje? 545, et eller annet sted der, mellom deg og 550. Tida viser 13.44, altså 4 minutter nå over mål, men ligger an til å klare nesten godt under 5.50 i hvert fall. Helt rått. Veldig få som har sluppet. Helt rått.
USA. Yeah. Kanonbra. Rått kjørt. Helt rått. Kanonbra. Men er det noen din da, som har sittet på rullet?